Hei, hvis du bruker egen bil i næring og kjører mer enn 6000 km i året, eller kjøring i næringen utgjør mer enn halvparten av totalbruken, regnes bilen som en yrkesbil. Bilen skal da regnskapsføres. Det betyr at du kan fradragsføre alle kostnader ved bilholdet, inkludert saldoavskrivning på bilen, som er et driftsmiddel. Du blir fordelsbeskattet for den private bruken av bilen. I dette eksempelet skal Tom kreve fradrag for bilkostnadene han har hatt i næringen. Tom er nå innlogget i skattemeldingen og scroller ned til temaet næring. Han har tidligere gjort seg ferdig med utfylling av næringsspesifikasjon, men han har glemt å legge til fradrag for bilkostnadene han har hatt i næringen. Tom velger tilbake til næringsspesifikasjon. Så scroller han ned til temaet kostnader. Han kan for eksempel søke på bil eller kjøretøy i søkefeltet oppe til høyre, eller han kan trykke på «Se hva du kan legge til». Han velger kostnader til kjøretøy brukt i næringsvirksomhet. I regnskapet finner Tom alle kostnadene til kjøretøy brukt i næringsvirksomheten sin. På konto 7000 drivstoff fører han opp 24 000 kroner. Videre har han 22 000 kroner i kostnader til service, dekkskift, vindusviskere med mer, som han fører på konto 7020 vedlikehold. Forsikring, bom og andre avgifter på 16 000 kroner fører han på konto 7040, forsikring og avgifter. Så trykker han OK. Deretter må Tom legge inn bilen som et driftsmiddel. Han scroller ned til temaet driftsmidler, og trykker på Legg til næringskjøretøy for å legge til bilen. Han velger biltype i nedtrekksmenyen, som i dette eksempelet er personbil, og han fyller inn registreringsnummer. Og registreringsår 2018. Tom må også fylle inn listepris som ny. Han trykker på spørsmålstegnet, og finner ut at listeprisen på bilen sin er 510 700 kroner. Han må også oppgi dato. I Toms tilfelle er bilen eid hele året, fra 1. januar til 31. desember. Han trykker ja på at bilen er brukt privat. Bilen er kjørt 26 000 km totalt i løpet av inntektsåret. I næring i inntektsåret har bilen kjørt 14 000 km. Tom huker av for at han har ført kjørebok som dokumenterer næringskjøringen. Så fyller han inn kostnadene han har hatt på bilen i løpet av inntektsåret. Dette er summen som ble ført opp i kortet kostnader til næringskjøretøy, som til sammen var 62 000 kroner. Da vil fordelen med privat bruk bli beregnet automatisk, basert på de opplysningene som er gitt. Han trykker OK. Så skal bilen saldoavskrives som et driftsmiddel. Han trykker på Legg til saldoavskrivning av driftsmidler. Tom trykker på spørsmålstegnet og får informasjon om at bilen skal saldoavskrives i saldogruppe D, maskiner, personbiler med mer. For å kunne identifisere det samme driftsmiddelet fra år til år, skal det fylles inn et objektidentifikatornummer. Det setter han i det tilfellet her til 1, siden det er Tom sitt første driftsmiddel. Og han legger inn beskrivelse av driftsmiddelet som bil. Han skriver inngående verdi 1. januar, som var 261 400 kroner. Tom må også fylle inn sats for avskrivning, og trykke på spørsmålstegnet for å finne satsen. For saldogruppe D er den på 20% som han fyller inn i feltet. Tom må også oppgi om han fortsatt eier driftsmiddelet. Beløpet for saldoavskrivning blir automatisk beregnet til 52 280 kroner. Han trykker deretter OK. Tom ser nå i temaet driftsmidler at næringsbilen og saldoavskrivningen er registrert. Da er alle opplysninger om yrkesbilen lagt inn i næringsspesifikasjonen. Tom kan da fortsette med å fylle ut, kontrollere og sende inn skattemeldinger. Hvis bilen er forhåndsutfylt i skattemeldingen, må han fjerne bilen fra skattemeldingen for å unngå at bilen blir registrert 2 ganger. For mer informasjon, se skatteetaten.no/fradragsveiviser.